Jeg begynner med å ønske velkommen til dere som her på Mesh, og til dere som følger oss på stream. Mitt navn Marit, og på vegne av Human-Etisk Forbund så presenterer jeg vårt panel som i dag skal snakke om Russland og Ukraina, og hvordan havnet vi her. Vi har fått med oss på kort varsel, så har Harvald Kjønn stilt opp, historiker, journalist og forfatter med lang tids innsikt, kunnskap, kompetanse på både Russland og Ukraina. Halvor skal både lede samtalen og dele sin kunnskap med oss. Og så har vi Jon Færseth, forfatter på Humanist Forlag, har skrevet boken Fyrtårnet i øst om Russland og Putins Russland, og også boka Ukraina, som han skrev i 2014. Og Cecilie Hellesveit, forsker og folkerettsekspert, og veldig mye mer. Velkommen til dere, og vær så god. Ja, da går jeg ut til at det jeg som skal åpne ballet. Og takk for invitasjonen til å komme hit. Og det jo forferdelig trist, det som har skjedd de siste dagene. Det jo et tidsskille. Det kommer til å være en tid før 24. februar 2022, og en tid etterpå, vil jeg anta. For det at det vi har sett nå, det har vi jo egentlig ikke sett siden 2. verdenskrig. Altså, vi hadde jo i vår verdensdel, vel å merke. Vi hadde jo i Ungarn i 1956, så hadde vi en invasjon, og den var blodig og forferdelig, og en nok så stor flyktningestrøm. Og vi hadde en invasjon i Tsjekkoslovakia i 1968, men det handlet jo om hegemonimakta i Østblokken, Sovjetunionen, som opprettholdt orden i sin egen blokk. Så jeg vil påstå at det som skjer nå, det kan ikke helt sammenlignes med de to invasjonene. Det vi ser nå, det kan sammenlignes med det som skjedde i forkant av 2. verdenskrig, da Nazi-Tyskland begynte å gå inn i det ene europeiske landet etter det andre. Og så alvorlig, etter min mening, er det som skjer nå. Og titlen for møtet jo da «Hvordan havnet vi oppi denne situasjonen?» Og da kan jo kanskje begynne med Jon, at du kan komme med noen synspunkt, og så kan Cecilie følge opp. Hvordan kom vi hit? Hva dine tanker om det? Nei, altså, det jo en del som har snakket for eksempel om dette med at det har vært svært viktig for Russland å hindre et ukrainsk NATO-medlemskap, fordi man ikke vil ha NATO så tett inn på seg, og at man har reagert på stadig utvidelser og så videre. Jeg tror at på en måte nok dette riktig, men jeg tror det stikker dypere om som så. Jeg tror egentlig det å hindre et NATO-medlemskap vel så mye et middel som et mål, og målet å beholde kontrollen over Ukraina. Så det en del, sånn som for eksempel Anne Applebaum, som har snakket om at man for russisk hold frykter at Ukraina skal bli et vellykka eksperiment i demokratisering og i antikorrupsjonsarbeid, som da vil stå som et eksempel for russere som negative til regimet, og på at det kan gå an å få til noe sånt i Russland også. Jeg tror også det noe, men jeg tror som sagt at dette handler veldig mye om at vi har undervurdert, rett og slett, hvor viktig det å beholde kontrollen over Ukraina for enhver pris for Putin-regimet. Dette her for det første, så dette her mennesker som jo har en, skal vi si, en imperial forståelse av russisk identitet og historie. Altså, Ukraina ser Ukraina som en integrert del av Russland, av det russiske riket, slik som det var under tsaren og i sovjettiden, og ingen skal liksom komme her og prøve å rive løs det. Du ser også Putin snakker om at de ett folk og en nasjon, og så videre. Og
I tillegg til det så tror jeg dessverre at det vi ser her nå, det en krig mot USA med der til syvende og sist fra Russlands side. Jeg tror man direkte, man bokstavlig talt tror at det som skjedde i Ukraina i 2014, det var et regimeskifte, det var et kupp, og av krefter som også ønsker å destabilisere selve Russland. Og sånn som kanskje noe av bakgrunnen for disse her strenge lovene mot fri presse og sivilsamfunnet i Russland også. Så jeg tror at det denne kampen man nå ser på som så alvorlig, at man nå har måttet ta den militært. Og det virker jo som det et element av nesten av hevnlyst til dette her fra Putins side, sånn som han nå holder på å ja, legge Ukraina egentlig i ruiner med bomber og raketter. Bare et tilleggsspørsmål. Altså, når Putin da har snakket om det at han skal ta knekken på den narkomane nazi-gjengen i Kiev, tror du det at han tror på det selv? Altså, det har jo vært et gjennomgående tema i russisk propaganda siden 2014 at Ukraina dominert av nazister. Vi kan kanskje komme litt mer inn på dette etterpå, men jeg ja, narkomane. Men jeg tror at man må se på dette her del nå som en del av det Putin og folk rundt han faktisk mener. Og jeg mener, ser du på en svensk undersøkelse fra 2020 som tok for seg artikler i vitenskapelige tidsskrifter i Russland, innenfor ting som geopolitikk, utenrikspolitikk, forsvar, etterretning og så videre, så konkluderte de med at dette her var full. Det var masse referanser til konspirasjonsteorier der, om at Vesten stod bak alt som var gærent, at det var liksom to typer land i verden nå, det var de som var vasaller av USA, og de som var frie og selvstendige til å følge sin egen politikk fortsatt. Det var referanser til George Soros og og New World Order og alt sammen. Så dette trolig en tankegang som ganske utbredt i miljøer rundt Kreml. Selvfølgelig hva Putin mener og ikke mener, det vet ikke vi, men trolig dette tanker som ganske utbredt der. Mm. Cecilie, hvordan kom vi hit? Nei, det veldig interessant. Jeg kan jo ingenting om Ukraina. Det de to andre herremennene her som kan Ukraina. Jeg kan litt om Russland. Jeg snakker russisk og har bodd i Sovjetunionen og har fulgt Russland opp gjennom og har sovjetstudier og sånt. Og så har jeg jo hatt veldig mye med Russland å gjøre utenfor Russlands egen, på en måte, Russland og de nærmeste landene og Russland i Midtøsten. Og det veldig interessant fordi min opplevelse av hvordan Russland som en aktør, det Russland utenfor det som aller viktigst for Russland. Og det liksom et annet bilde enn det du har. Og det ikke fordi vi på en måte tar feil, tror jeg, men jeg tror det har sammenheng med hvor viktig det og jeg har på en måte fulgt Russland i ganske mange år som en aktør som bruker militære virkemidler og som bruker diplomatiske, økonomiske og politiske, ikke så mye økonomiske, men en del andre ting, på en veldig strategisk og i hvert fall taktisk, og til dels også strategisk gunstig måte for russiske interesser. Og kanskje i økende grad de siste årene, at russerne har blitt bedre på å forvalte sånne virkemidler, og klarer å på en måte vippe prosesser i sin retning, uten at det koster så mye, men de kan få ganske mye igjen. Og under Trump-administrasjonen sine 4 år i det hvite hus, da fikk Putin en stor maktsperiode i landene mot sør, både i Midtøsten og Afrika, fordi han klarte å, skal vi si, operere veldig effektivt. Og det gjør at når jeg hører denne analysen, så det en helt annen versjon av Putin enn den jeg har observert de siste årene. Og jeg tror nok det både fordi dette her nærmere og mye viktigere, og det noe som berører Russland innenrikspolitisk og politisk i Kreml på en helt annen måte. Men det også noe med... men jeg ser ikke helt den litt sånn kalkulerende, kyniske, veldig på en måte gode aktøren Russland da, i det som utspiller seg nå. Så det jo liksom grunn til at man kan se for seg at dette kan ha spilt ut på flere måter, som at dette var planlagt fra helt fra begynnelsen av, at det skulle ende på denne måten her, eller at dette var en plan B eller C, og så gikk det ikke helt slik Putin hadde tenkt i
fordi jeg har jo fulgt disse forhandlingsprosessene. Jeg jo egentlig folkerettsjurist, altså jobber med avtaler og sånn. Og de forhandlingene som Russland har hatt rundt Ukraina har jo på en måte gått litt I rykk og napp. Og min analyse har vært at Putin I fjor høst, særlig etter den amerikanske tilbaketrekningen fra Afghanistan, fordi det viser på en måte at amerikanerne på vei bort fra hele på en måte, denne myke belte sør for Russland. De på vei ut av Irak, de kanskje på vei ut av Syria, de på vei ut fra alle disse områdene hvor de har vært I mange år, mot sør for Russland, og russerne tar liksom over. Og at det satt Putin I en veldig sterk forhandlingsposisjon. Og den atomavtalen med Iran, som nå I helt avsluttende fase, der må amerikanerne ha hjelp av Russland for å få den I havn. Uten Russland så går det ikke. Og hvis Russland presses for mye I Ukraina, så kan de slippe, og da får amerikanerne den aller største krigen de noensinne har hatt I Midtøsten. Så det liksom den posisjonen jeg har sett på. Og da har jeg sett en Putin som har vært ganske sterk, og som derfor kunne ta noen sjanser og gå høyt ut med kravene sine. Men igjen da, det et helt annet Russland enn det dere beskriver hjemmefra. Og det jo kanskje den litt sånn, det litt sånn mystiske her. Og så det selvfølgelig det som skjer når krigen begynner å rulle. Og det ingen som helt kontrollerer hvordan virkeligheten ser ut I møte med de planene man eventuelt måtte ha lagt. Altså. Ja. Men samtidig, jeg bare lurer litt nå. Jeg kritiserer ikke din tolkning, men slik som du ser det, dette her den kalkulerende og rasjonelle Putin du ser nå som ruller inn I Ukraina på denne måten? Ja, min analyse nok at det var ganske kalkulert frem til amerikanske etterretningsorganisasjoner begynte å lekke og begynte å kaste sånne lyskastere. Sant? Fordi han hadde jo noen måter han kunne gå inn på, og hver gang han eventuelt hadde planlagt det, så kom det masse lekkasjer som viste at det kunne han ikke gjøre, fordi han ville ikke oppnå det han hadde planlagt med det. Og så han her, og da skjedde det samme. Det var en veldig sånn systematisk lekkasjekampanje, ikke sant? Og I våre dager så det slik at det nesten mer effektivt enn å stå med en masse tanks og blokkere, fordi han vil ikke oppnå det han ønsker gjennom å gjøre det. Og det kan jo ha på en måte presset han inn kanskje til en form for invasjon som kanskje ikke var I hvert fall hans første valg, tenker jeg, I og med at det har tross alt gått såpass annerledes enn det han kanskje har tenkt. Men så det I tillegg at det som også vi har snakket om jo at når man ruller inn med en her på den måten her, da møter man en mentalitet hos folk som helt annerledes enn den du vanligvis finner andre steder. Ikke sant? Det kommer en her inn over landet, og de som bor der regner med at det vind eller forsvinn. Ikke sant? Hvis vi ikke klarer å stå imot, så finnes vi ikke som folk eller land, I morgen, og vi vet aldri om vi kommer tilbake igjen. Og det har vi sett en del I de krigene som vi har hatt de siste 100 år, at når du har den form for invasjon, så får du en mobilisering hos de som blir okkupert, som helt utenom det vanlige, da, på en måte. Men dette her jo på mange måter... Jeg sitter bare og tenker litt, grann. Man snakker om liksom den rasjonelle og kalkulerende. Det rasjonelle og kalkulerende her, som var det jeg og mange andre ventet oss, var at det kom til å bli et Georgia 2008-scenario om igjen. Altså at man kom til å sende tropper inn for å først for å beskytte disse her to opprørsrepublikkene, og deretter trolig lage en eller annen form for hendelse som skulle se ut som de ble angrepet, og så angripe fra øst og ta litt mer områder der, og så på en måte trekke seg ut uten å, så å si, miste ansikt. Men sørget for at et ukrainsk NATO-medlemskap blir umulig veldig lenge, slik som det ble I Georgia. Jeg mener, dette her på en måte... Dette liksom, det vanskelig å se noe kalkulert I dette her, altså. Men kanskje? Jeg tenker at det Russland ikke kan gi slipp på, jo Krim og Sevastopol. Og det som problemet nå at de har det, men de har det ikke. Ikke sant? Det ikke en anerkjennelse internasjonalt for at dette russisk. Og det gir Russland ganske mye problem. Og det jo det der med å legge en plan for hvordan kan vi sørge for at Krim blir akseptert som en del av Russland. Og det finnes noen ganger dit. Men det krever en del forberedelser. Eller så kan det hende at Russland rett og slett har bestemt seg for at Ukraina skal legges på innsiden. Ikke sant? Men det jo ikke det som har vært kravene for så vidt helt tidlig. Men jeg ser ganske mange rasjonelle handlingsmønstre fra mitt ståsted.
utenfra som følger Russland I denne forhandlingene her, både med NATO og med EU, og de forhandlingene som foregår parallelt I andre prosesser med akkurat de samme landene. Sant? Og der det mye rasjonelle måter å operere på. Ja. Men så det jo dette her noe som forvaltes stort sett av en gruppe I Kreml, som veldig, veldig erfarne etter hvert, ikke sant? Og det kan godt hende at de klarer å snu dette på måter som egentlig ikke har så mye dekning litt lenger ned I systemet I Kreml, altså. Et øyeblikk, bare et spørsmål. Tror dere at om Vesten hadde lagt et veldig sterkt press på Ukraina, og sagt det at nå må Ukraina gi opp Krim, og eventuelt ta en folkeavstemning I de to oblastene I øst, og de hadde da stemt for å bytte nasjonalitet, altså flytte den ukrainske grensen I Luhansk og Donetsk. Om Putin hadde fått det, om han da hadde vært fornøyd, og det ikke hadde blitt noe krig mot Ukraina. Hadde det vært en farbar vei å gå? For å starte et sted. En ting Krim, noe annet Donetsk og Luhansk. Ukraina har jo ikke vært uvillig til å snakke om Donetsk og Luhansk. Det vi nesten har vært uenige om har vært hvordan denne her såkalte Minsk 2-avtalen skal gjennomføres. For russisk hold så har man forlangt at man sagt at det først skal være valg og folkeavstemninger I disse to opprørsrepublikkene. Deretter skal de liksom komme inn under ukrainsk politisk kontroll igjen. Det man har sagt fra Kiev sagt at dette umulig. Man må først få på plass få det inn under ukrainsk politi. Skal man ha valg, så må det være sikre at dette gjennomføres under ukrainske valglover og med internasjonale valgobservatører. Fordi man vet at ellers så vil jo dette her bli et valg I DNR, og, altså de opprørsrepublikkene etter de forhold som har vært der. Og da vil dette her for alltid bli en sånn russisk kontrollert gjøkunge der man vil. Og det har man sagt for Kiev at vi kan gjerne snakke, men det umulig. Først ukrainsk kontroll ved grensene, på plass det ukrainske valgapparatet, på plass ukrainsk politi, så valg like etterpå. Og jeg tror jeg veldig forstår at dette umulig for Ukraina å akseptere, og jeg vet ikke om vestlig press en gang kunne fått det til å gå om på det. Utover det så har det ikke vært uvillig til å forhandle om Minsk, altså. Men Krim, hva med Krim? Hadde det vært noe å gå på når det gjelder Krim? Altså, kunne vi på en eller annen måte gjort noe for ikke å komme I den situasjonen vi nå? Jeg vet ikke. Hva tror du? Nei, jeg tror ikke det. Altså, jeg tror det at Putin og kretsen omkring ham, og da kan man bare gå og lese inn veldig mye. Du nevnte jo veldig mye av den litteraturen som har versert I de kretsene I Russland de siste 15, nesten siden Putin kom til makta. De har jo gått ut på denne euroasiatiske visjon om at det skal, altså kjernelandet I den euroasiatiske geografiske enhet, altså Europa og Asia. Russland kjernen. Det skal gjenopprettes et svært Russland. Hele det slaviske folkehavet, for å bruke et sånt uttrykk. Altså fra, mer eller mindre fra med Polen, helt til Vladivostok. Og det skal da være den kjernen og tyngdepunktet I dette. Og sammen med Kina så skal dette slaviske kjernelandet, østslaviske kjernelandet, dominere hele det euroasiatiske kontinentet. Det jo Dugin, altså sjefsideologen til Putin, I et nøtteskall. Men ingen I Vesten har jo tatt ham alvorlig, for alle har jo ment at han gal. Nå tror ikke jeg at Dugin ideolog til Putin, da, men jeg skjønner hva du mener. Ja, jeg ser ikke bort for at han har blitt lest av en del han folk. Han blitt lest veldig nøye av veldig mange, og dette har vært tanker som har versert veldig mye. Og altså, snakker man med en mann som, der vi skal ikke begynne med en endropping her, men Lukianov, selv en såpass liberal mann, så kommer disse tankene om denne euroasiatiske visjonen kommer opp. Og jeg husker jeg intervjuet denne Lukianov. Han en av de mer sånn spiselige folkene omkring Putin. Og han intervjuet ham akkurat før koronaen. Og da sa han det at Norge og de andre vesteuropeiske land,
de kan välja om de vill gå med Ryssland och Kina I detta euroasiatiska fällskap eller de kan bli helt irrelevante och bli stött ut I kulla. Det sa han till mig och han står Putin också närt. Ja. Dette det lyset jeg leser utviklingen I Ukraina på også. Jeg kan ikke Ukraina, jeg vet ikke helt hva Putin vil med Ukraina. Jeg har noen teorier, men det handler også om det større bildet. Og jeg anser at den måten Putin har utnyttet, særlig Trump, dette går lenger tilbake, til å komme I posisjoner med forskjellige land, hvor Russland så viktig for de nasjonale interessene til ulike land I verden, Sørover, eller nå har jo Mexico også sagt at nei, vi kan ikke ta stilling her egentlig, fordi at vi opptatt av våre egne interesser I forhold til Russland, ikke sant? Israelerne har sagt det, tyrkerne har sagt det, og når man ser på hvilke land som ikke har fordømt denne invasjonen som kom I går, ikke sant, I FNs generalforsamling, som ikke en bindende resolusjon. Det var 41 land. Ja, det hele CSO, hele Shanghai, Shanghai Cooperation Organization, som den største mellomstatlige organisasjonen I verden. Det mer enn halvparten av jordens befolkning. De har, hvis du ser på hva slags militære kapasiteter de har, økonomiene deres, de har ikke sagt at dette et folkerettsbrudd, og det betyr at de kan gå inn og hjelpe Russland økonomisk, militært, I møte med de som eventuelt måtte stå på Ukrainas side, ikke sant? Og det betyr også at når vi har disse harde sanksjonene mot Russland, og det ikke etablert internasjonalt at det et folkerettsbrudd, så kan kineserne, inderne og alle de østlige økonomiene I CSO, de kan gå til mottiltak mot vestlig økonomi. Men det tviler på at de kommer til å gjøre, men... Jeg må stille et spørsmål, for det jeg ikke har fått begrepet, hvorfor er India plassert seg I den gruppa? Det fordi at de ser at den måten til dels de må samarbeide med de andre landene rundt som CSO representerer. Fordi det CSO det ble etablert I på 90-tallet, 96, fordi de skulle på en måte avklare sikkerhetsproblemer mellom Russland og Kina og sentralasiatiske republikker. Også fra 2000, om sommeren 2001, faktisk I juni, så ble det enighet om at man skulle ha også et samarbeid som gikk på mer sånn, altså økonomisk samarbeid, og kanskje også at det har vært mot terror etter 11. september. Og de har fått mer og mer militært samarbeid, ikke sant? Kineserne og russerne har hatt militære øvelser I fjor I Østersjøen, utenfor Tyrkia I 2016, ikke helt tilfeldig tidspunkt. Og de siste tre årene så har Iran og Russland og Kina hatt maritime, ganske store, eller sånn, passelige store maritime militærøvelser I Persia-bukta og Oman-bukta, ikke sant? For å sikre 80% av gassen og oljen fra gulfen som nå går til asiatiske markedet, ikke sant? Og nå sist også I forbindelse inn mot Stillehavsteatret. Så det klart, CSO også en militært samarbeidsorganisasjon som har hatt blant annet et antiterrorsenter I Bagdad siden 2016, sant? Så det har vært en sånn, det har vært noen sånne strukturer som har bygget seg opp, og da Trump-administrasjonen gikk fra atomavtalen med Iran og kastet Iran ut av Swift I 2018, så var jo det en sånn måte å blokkere kineserne og russerne sine planer for CSO-utrulling, og obor ble også stanset gjennom dette, sant? Og det jo spørsmålet var, og da var også akkurat det samme spørsmålet som vi spør nå, hvis du blir vippet ut av SWIFT, og du har ekstremt massive amerikanske sanksjoner, kommer russerne og kineserne til å vippe over på det økonomiske systemet som de har laget strukturene for, men som de ikke har brukt enda. Sant? Og det akkurat det samme problemet eller spørsmålet vi har nå I forhold til SWIFT. Og det nok grunnen til at... Alle vet hva SWIFT Alle vet hva SWIFT Det en belgisk enhet, hvor alle bankene I verden som på en måte overfører penger fra mellom banker I hele verden. Så hvis du skal handle noe, så må du være tilknyttet SWIFT. Hver gang du bruker bankkortet ditt, da bruker du SWIFT. Ja. Og det noe man normalt aldri behøver å bekymre seg for. Inntil den dagen at SWIFT ikke fungerer lenger. Ja. Da blir det veldig vanskelig. Og det som skjedde med Trump når han gikk fra atomavtalen, så sa han at nå skal vi presse alle andre til å ikke levere sine tjenester til Iran, og så skal vi ha sekundære sanksjoner. Det litt teknisk, men I hvert fall vi skal sørge for at Iran skal ut av SWIFT.
Og det blir jo en sånn test, sant? Hva skjer nå? Hvordan reagerer Kina? Hvordan reagerer de andre landene? Sant? Hvor mye er de villige til å offre? Så det er klart, og det er jo en sånn test for Putin, hvor han har stått og sett på hva er det som skjer nå? Hvem er det som stiller seg hvor? Og det er nok en sånn ting som han kan bruke nå for å forutberegne hvordan dette her kommer til å spille seg ut. Fordi etter 2018 og 19 og 20, så har dette gått ganske fort. De har styrket disse strukturene, gjort de enda mye klarere. Og det er jo spørsmålet. Grunnen til at tyskerne ikke, eller tyskerne EU, ikke vil ha full SWIFT-eksklusjon av Russland, det er den økonomiske atombomben, egentlig, sant, for Russland. Grunnen til det er at de frykter at da vil rett og slett dette systemet mobiliseres. Og da risikerer vi et brudd i verdensøkonomien som rett og slett går her, sant, som er veldig stort. Og som over tid vil endre seg ganske mye. Ja, men dette her har jo ikke noe med Ukraina å gjøre, ikke sant? Jo, da, det har det. For den dagen Russland blir avskjert fra SWIFT, da er det jo et økonomisk jernteppe, som du sier. Og det er jo i kjømda. Men Jon? Jeg har lyst til å si et par ting her. For det første så tror jeg nok det er en større utfordring nå for Putin med antagelig nå oppimot 10.000 fallende russiske soldater som kommer hjem, og som nok kommer til å bli, gjøre denne krigen her enda mindre populær enn det er i utgangspunktet. Jeg er ikke så sikker igjen på om det er så... Man kan snakke om så veldig mye rasjonalitet i det Putin har gjort i Ukraina gjennom 8 år. Ser man på det som skjedde i 2014, man prøvde å få i gang opprør rundt omkring i hele Sør- og Øst-Ukraina, altså det russisktalende området. Man prøvde i Odessa, i Kherson, i Kharkiv, masse andre steder, Mariupol, masse andre steder. Eneste sted man fikk det til var i Donetsk og Luhansk. Trolig fordi man feilberegnet folkestemningen. De to utbryterrepublikkene helt i øst. Men man trodde at man skulle få til et Novorossia, ikke sant? At hele Sør- og Øst-Ukraina skulle rive seg løs og slutte til Russland. Det ble en fullstendig fiasko. Med andre ord så feilberegnet man trolig hvor... Altså, man trodde Ukraina var mye mer splittet enn det var. Kan jeg få spørre noe ting? Ja, spør. Fordi at hvis man ikke får det til nedenifra, ikke sant? Ja, men... Hvis man ikke får det til nedenifra, så er det ikke da mulig at man går ovenifra og bruker liksom... pressmidler og presser det ned. Ja, men man klarte jo ikke det. Så hvis man nå men for å fortsette... Altså, men er det ikke det som skjer nå? Man klarte det av Krim, man klarte å få i gang dette opprøret i Donetsk og Luhansk, eller etablere disse opprørsrepublikken, det var alt. Det har kostet Russland sanksjoner, det har vendt, og det er ikke minst, det har vendt Ukraina mot dem. Ikke sant? Den upro-russiske stemningen som du kan si kanskje til dels fantes i delen av Ukraina i 2014, den er borte. Man har samlet Ukraina mot seg, det ser man nå. Man har fått Vesten mot seg. Altså, det er liksom å si at dette her er rasjonelt og kalkulerende. For meg virker dette her som en fullstendig lang serie av fiaskoer som nå kommer igjen nå. Når man tror man trodde man skulle klare å ta Ukraina lett. Men, og det skjedde ikke. Men la meg få spørre deg noe, fordi at, ikke sant? Hvis jeg forstår det riktig, ikke sant? Ja. Dette har Putin forsøkt å få kontroll over lenge, og det har ikke gått hans vei. Mens nå har han opparbeidet seg såpass mye, skal vi si, virkemidler andre steder, og kan gå inn tungt. Han har ganske god kontroll over pressen. Det går jo ikke bra. På hjemmebane, ikke sant? Jeg tror ikke egentlig at den russiske opinionen, det skal mye til før det blir et veldig stort problem med den form for kontroll over nyhets på en måte strømmen som han i hvert fall kan tilta seg og de virkemidlene som han eventuelt da kan bruke. Så, men min teori her er jo ikke dette handler åpenbart om Ukraina, men at når man ser på de store geopolitiske problemstillingene som vi snakker om nå, så er det plutselig andre store, tunge, militære politiske interesser som gir Putin på en måte anledning til å bare si, vet du hva, vi bare tar det ovenifra. Fordi det har vi nå på en måte handlingsrom til å gjøre. For meg, hvis jeg skal oppsummere litt, så er mitt inntrykk det at både i 2014 og nå, så virker det som Putin har mer peiling på de store geopolitiske prosessene på Midtøsten enn han har på Ukraina. Ja, det tror jeg faktisk. Det var mitt poeng. Og det er faktisk et naboland som man tydeligvis da ikke forstår i det hele tatt. Er vi enige om at invasjonen har kjørt seg fast? Ja. Og at det som vi står foran nå, det er tung bombing av byene,
ødeleggelse av de sivile strukturene, krysseraketter i stor stil, ja, altså en luftkamp eller luftbombing, noe av det de allierte gjennomførte mot Tyskland i 43-45, og det USA gjennomførte mot Nordvietnam i 67-68-69. Høyst sannsynlig, ja. Jeg har vanskelig for å se for meg Putin gjøre noen form for retrett her, selv om det går jo ikke veldig bra med dette felttoget her. Jeg ikke militærstrateg, men inntrykket mitt jo det at de har kjørt seg, som du sier, fullstendig fast. Og denne kolonnen her kommer seg jo ikke av flekken. Jeg vet ikke hva Putin skal. Jeg vet ikke om han har tenkt å ta... Han skal ta Kiev. Han skal ta Kiev. Ja, det vet vi. Han skal ta Kiev. Han skal styrte ved myndighet. Det vet vi. Utover det vet vi ikke hva han skal. Sant? Hva han ser for seg at han faktisk skal bruke militærmakten til å oppnå det mest rasjonelle åpenbart, og ta kontroll over regjeringsinstitusjonene, for så å sette inn et eget regime, og så blir det da en opprørskrig senere. Dette har amerikanerne forberedt i 3 måneder. Ikke sant? Det har de vært åpne om at de har forberedt. Ikke sant? Ukrainerne har forberedt ganske godt også. Men fortsett. Naturligvis har de... Ja. Altså, ukrainerne har jo vært i krig med Russland i 8 år. Ikke sant? Men hvordan dette egentlig ser ut på bakken i forhold til det vi får av informasjon, der har jeg kilder som pålitelige nok til at jeg kan si noe om det, rett og slett. Ikke sant? Og det jo noe med, jeg har fulgt mange kriger siden 1990, egentlig, ikke sant? Og særlig de siste årene, de store krigene vi har hatt, der det veldig mange måter å kontrollere nyhetsstrømmen på, og så får du jo live feed, ikke sant? Og da får man et inntrykk av at man har et mye større bilde, og så har man kanskje ikke det allikevel. Så jeg veldig nøkteren og tilbaketrukket i forhold til det, en del av de tingene som kommer inn. De har ikke klart å ta noen byer, bortsett fra Kherson. Nei, det store spørsmålet her er jo, hva skal skje når Kiev tas? For det for Putin å bli sittende med kontroll over Kiev, men med et regime som ingen vil ha, og så ser for seg måneder eller år med en uttrukken krig i Ukraina. Det har jo skjedd før. Trolig så har Putin og folk rundt han faktisk vært så frakoblet virkeligheten, at de har fått det for seg at folk i Ukraina kom til å møte dem med blomster, eller i hvert fall at den ukrainske hæren kunne nedkjempes veldig, veldig raskt. Men så er spørsmålet... Putin tar følger siden, så tar han Kiev. Om det Kiev er en steinhev, så kommer han til å ta Kiev helt sikkert følger siden. Ja. Hvis han ikke blir styrtet for det. Og det er ikke vel. Det kan skje, men det kan ikke skje. Og så må han overta og forsøke å styre Ukraina. Og det kan kun skje på en måte, at alle som protesterer, de blir skutt. Eller sendt i gulag. Og er det mulig? Du ser jo at vi må jo tro det. Vi har jo nå amerikansk etterretning som hevder at det er akkurat det de har planer om å gjøre. Og jeg mener såpass, og den amerikanske etterretningen har jo hatt skremmende rett. Så det er jo grunn til å tro at det kan være noe i dette her, og det er jo planer om å ta livet av og fengsle en masse mennesker i Ukraina. Og selvfølgelig kommer de til å forsøke å gjøre det. Men om de klarer det, jeg mener det er jo så utrolig mye sinne og motstand i Ukraina nå. Det er en masse mennesker som er krigsveteraner. Det er en masse mennesker som har trent i ulike frivillige avdelinger, territorialforsvar og sånt noe. Som i hvert fall noen av de kommer til utgangspunkt for guerillakamp. Så, ok, greit. På en måte så håper jeg nesten ikke det, fordi jeg ønsker faktisk ikke ukrainerne mer helvete. Samtidig så... Dette her kommer til å bli en hengemyr for Russland. Det tror jeg ikke det er noen som helst tvil om. Men hvordan kommer dette til å ende? Kan vi se for oss noen scenarier som er mer sannsynlige enn de andre? Nei, det er veldig vanskelig å si nå. Altså, det virker jo som om Ukraina har holdt stand nå veldig lenge. De har, som sagt, det er Kherson man har klart å ta. Det er det. Ikke engang Mariupol er tatt. Altså, som ligger ganske langt i øst mot de separatistområdene. 11 kilometer unna. Kiev, og, ja, jeg var der for en par uker siden faktisk. Kiev og Kharkiv står fortsatt. Så
foreløpig så har man jo kjørt seg helt fast, og nå så... Jeg synes det virker ganske åpent nå hva som kommer til å skje, om, men ja, nei, det er veldig umulig å vite. Men det er vel vanskelig å tro at, man bare, at Russland bare vil trekke seg ut igjen, og det er vanskelig å tro at Russland kan fortsette som det gjør nå, med alle de tapene de har. Mm. Så nei. Men hvis de vestlige sanksjonene fungerer godt, den russiske økonomien går I lås, flyene slutter å fly, mm. Banksystemet blir lammet, essensielle varer, det får man ikke fra vest. Altså alt det, nå det jo slutt på iPhone for eksempel. Alt det blir, dette vil ta slutt. Alle de tingene man kjøper fra vest. De kom, ja. Det blir vel nettopp en katastrofe på den måten, for de vil jo, som du sier, få ting fra øst, men de vil ikke kunne selge, de vil få problemer med å selge gass. Nord Stream 2 nå avlyst. Mm-hmm. Ja, de kan bygge en ny gassledning i Østerøy, men det vil ta mange år. Så dette her kjører jo økonomien til Russland ganske på dunken, og det vil neppe bli helt populært. Jeg vil gjerne få lov å si et par ting. Fordi at vær så god. I 2018 da kom den nye amerikanske forsvarsdoktrinen, eller forsvarsstrategien, som sa at nå tar vi ned fokuset på terror. Det får liksom hvert land ordne, eller europeerne, eller russerne og kineserne I Asia. Ikke sant? Vi må konsentrere oss på å kontre Kina. Litt Russland, mest Kina. Fordi det et våpenkappløp som først og fremst teknologisk. Det et race for space. Det snakk om hvem som kommer først over den streken som heter kvantecomputing. Den nasjonen som først behersker det kommer til å styre verden rett og slett I det 21. århundre. Ikke sant? Det en voldsom utvikling ikke sant? Som foregår nå. Og det gjør at amerikanerne konsentrerer seg veldig mye om det. Kineserne konsentrerer seg veldig mye om det. Og det som har skjedd under pandemien, det at leverandørstrukturen I verden, de har begynt å rive seg fra hverandre, ikke sant? Fordi man har sett at man har fått nedstengninger. To av de byene som først ble faktisk nedstengt i Asia tidlig I 2020, det var jo de to stedene hvor du har fabrikker til noen veldig essensielle komponenter, sant? I teknologien I verden. Og det har gjort at man har sett, ok, vi må få andre produksjonsenheter, vi skal på en måte ikke være så avhengige av de andre lenger. Så du har begynt å få en sånn på en måte oppdeling allerede av leverandørindustrien I verden. Og mange tenker at det bra, fordi at vi kan ikke drive sånn som vi har holdt på. Ikke sant? Vi har produsert ting og fraktet det over hele verden, fordi det for energikrevende. Og så I tillegg så tenker man at den nye teknologien med 3D og 4D-printing gjør at det mye bedre å ha sånne sirkulære, lokale. Så det mange ting som faller sammen samtidig her, ikke sant? Som gjør at utviklingen går fort. Og da spørsmålet nå, og nå skal vi tilbake til Ukraina, ikke sant? Da spørsmålet, hvis du har massive sanksjoner fra vest som bare låser Russland, og som på en måte legger Russland mot øst, Russland må skaffe alt fra øst, flyene må gå til øst, ikke sant? Alle ressursene som Russland kan produsere av naturressurser og så videre, sånn kornet, alt må gå østover eller sørover, fordi sør så de heller ikke spesielt, der de også åpne, ikke sant? Så blir det jo et kutt. Og da spørsmålet om det blir den store kuttet som jeg snakket om, ikke sant? At du får hele verdensøkonomien revner I to, og hvordan den kommer til å se ut. Og det som skjer da, kan jeg bare få avslutte dette her, det som skjer da, det at den spenningen, det motsetningsforholdet mellom USA og Kina, som da, ikke sant, mot den bipolare verden, en av hovedfrontlinjene I den, kommer til å gå rett gjennom Europa. Ikke sant? Det perifer frontlinjen, som ikke kommer til å være veldig stabil. Men det jo utfordringen, ikke sant? Det Europa man skal ha, eller skal man nå løse den krisen I Ukraina på en annen måte, som gjør at du får en form for, skal vi si, plassering av Russland sammen med Europa, som gjør at det ikke blir en frontlinje her. Og det tror jeg det Putin har spilt på. Han har trodd at han har hatt mye handlingsrom overfor Tyskland og Europa her, og det åpent hvordan dette kommer til å spille seg ut sånn sett. Fordi at det at Europa nå har blitt en potensiell krigførende aktør, på søndag så bestemte EU seg for å, jeg skal bare si dette her, å endre karakter. Sant? EU sa vi blir medkriger, for vi sender våpen til et land som I krig med Russland. Og da sier EU egentlig, nå vi ferdig med å endre helt karakter. Og det jo på en måte litt kanskje det Russland også ønsker, fordi det gjør
Europa mindre avhengig av en del av de interessene hvor USA og Europa kanskje har ulike sånn grunnleggende interesser I forhold til situasjonen I sør, sant? I Afrika og I Midtøsten. Så det jo det som så paradoksalt her, ikke sant? At vi snakker veldig om Russland som et veldig svagt land, svak økonomi, også ikke så på en måte strategisk bra, og det et annet bilde enn det jeg ser, men jeg ser jo ikke det som foregår på bakken I Ukraina. Den oppløsningen der, men, den, jeg følger ikke med på det I hele tatt, så det kan godt hende at jeg overrasjonaliserer ja. Det som foregår. Og det tenker jeg liksom den hovedforskjellen mellom deg og meg, at jeg ser en rasjonell aktør, og du ser en mye mer desperat aktør da. Ja, jeg vanskelig for å se, som sagt igjen, ok, ja, man kan sikkert endre handelen over mot øst på sikt, men akkurat nå så jo, så synker jo rubelen som en stein. Det en masse varer de ikke får tak I, som du sier, han sa, iPhones. Det kommer naturligvis til å bli en økonomisk krise I Russland nå, og så på toppen av det så kommer en masse døde gutter hjem fra Ukraina. Jeg vanskelig for å se at ikke dette her blir en enorm utfordring for Putin fremover. Altså, kan jeg bare komme inn med en saksopplysning I den sammenheng? Forrige uke så måtte du betale 8 rubler for å få en norsk krone. Mm. På tirsdag måtte du betale 10, og I dag må du betale 13. Bare fortsatt. Ja. Ja. Fra 8 ja. Til 13 på en uke. Og det, som du sier, altså, dette Europa man vil ha? Kan man finne en diplomatisk løsning? Jeg er usikker på nå hva den diplomatiske løsningen skal være, fordi jeg vanskelig for å se hvor denne krisen her, som du kaller det nå, kan løses uten å egentlig spole tiden tilbake. Altså, fordi Russland krysset en grense da de invaderte Ukraina. Det vanskelig å gå tilbake til å på en måte snakke med dem og om dem på samme måte som før. Jeg sier ikke hva vi skal gjøre I stedet. Men jeg tror at til og med de støttespillere de hadde I Europa har jo brutt med dem nå. Ikke sant? Front National, AFD, alle disse høyre partiene. De har noen få støttespillere I noen enkelte små venstrepartier. Det omtrent det. Ikke sant? Olaf Scholz har kuttet Nord Stream 2, nå blir det ikke noe av dette her. Så de har I hvert fall frosset den. De har jo ikke på en måte ødelagt den. Nei, de har bygget den når den ligger der, men de har sagt nå skjer den ikke. Det vil jo ikke bli noe av nå. Nei, men det vet vi jo ikke. Ikke sant? Hvis det ikke blir noe av, så det fordi at det blir et økonomisk jernteppe gjennom Europa. Eller som en reaksjon på det, på at Russland nå har vist seg som en makt man ikke kan ha den, gjøre den avhengig av på den måten. Jo, men ikke sant? Det tuktelsesbehovet, det har sine grenser når vi midt I... Jo, men ikke sant? Og det også viktig å være klar over at veldig mange av de statene som Europa hadde foresett ville være mot Russland nå, de har valgt å ikke stemme mot Russland. Amerikanerne dro til Saudi-Arabia en uke før invasjonen og sa «Nå må du slutte å samarbeide med Putin om å bestemme den oljeprisen». Og MBS sa «Nei, det kommer jeg ikke til å gjøre, fordi at jeg kan ikke sette mine egne nasjonale interesser over styr for de krigene også nå har kommet til Europa. Og det litt det også, ikke sant? Det har vært kriger I våre nærområder I mange år nå. Det flere væpnede konflikter I verden enn noensinne siden 2. Verdenskrig. De ganske små, men de har foregått en stund, og Russland har vært veldig dypt involvert I veldig mange av de. Så dette her et spill som Putin forvalter veldig godt. Nei, det koster ikke penger, fordi at det som ordningen at Russland kommer inn, sier, vil dere ha beskyttelse I Sikkerhetsrådet? Flott! Det skal vi gi dere. Vi kan gi dere noen soldater til å beskytte slik og slik, og så får vi rettigheter til den og den gruven, som gjør at vi kan egentlig på en måte ha en lokal selvgående militær operasjon, og så kan vi gi dere noen våpen. Ikke sant? Det liksom selve ideen. Det koster ikke så mye for Russland, men det gir Russland mye leverage I en del land, og så det noen strategiske avtaler med andre land som trenger beskyttelse fra en aktør I FNs sikkerhetsråd, som kan holde seg for nesen. Sant? Det også litt av den funksjonen som Russland har hatt I det siste. Og så spørsmålet, hvordan kan Putin bruke den posisjonen til å få det han har ønsket I 30 år? Sant? Og det tror jeg at dette øyeblikket hvor han prøver å få det. Han har antageligvis spilt for høyt, og nå begynner han å bli presset inn I et hjørne. Spørsmålet mitt hva gjør han da? Og det som viktig å være klar over, han ikke isolert.
Han kan be om militær støtte fra mange land som har mye militær kapasitet. Kina kommer ikke til å gå inn I Ukraina. Men Kina kommer ikke til å gå inn I Ukraina. Det kommer de ikke til å gjøre. Men de kan kunne støtte Putin, og det endrer ganske mye. Ikke sant? Hva tror du om det, Jon? Ja. Nå ikke jeg noen ekspert på Kina, der kan nok du mye mer enn meg, men jeg tror vel det at de lite interessert I å bli involvert I denne konflikten her, hvis de kan unngå det. Jeg har bare lyst til å si en ting. Du sa tuktelsesbehov. Det handler jo ikke om tuktelsesbehov, at Tyskland nå stopper Nord Stream. Det har jo med det å gjøre at man ser at dette ikke en aktør man har lyst til å være energimessig avhengig av. Nei, det det ikke. Det ikke det betyr. Det betyr det tyskerne har gjort at fordi FNs sikkerhetsråd satt ut av spill, så det ingen som kommer til å statuere overfor Russland at du kan ikke bruke militærmakt på den måten der I det 21. århundre. Hvis ikke EU viser dette her, så det ingen som kommer til å gjøre det. Dette ikke en moralsk fordømmelse. Nei, det ikke en moralsk fordømmelse. Det en innseelse av at dette en alt for risikabel aktør å være energi... være avhengig av når det gjelder energiforsyninger. Nå har jeg fått beskjed fra overkommando der borte at vi har 10 minutter igjen, og det spørsmålet, altså kampen fortsetter I Ukraina, det kommer til å bli antagelig langt, det kommer til å bli blodig, hvis ikke, sånn som jeg ser det, Russland har nå 2-3 dager på seg til å fjerne Putin. Hvis de ikke fjerner Putin, så vil denne krigen holde frem, og dette her kommer til å bli en forferdelig katastrofe på europeisk jord. Så spørsmålet, hva gjør vi? Men kan vi få spørre deg om hvem skal fjerne Putin og hvordan? Hvordan ser vi for oss at det skal skje? Ja, altså Russland I ferd med å komme inn I en blindgate. Ja. Total blindgate. Landet vil bli satt tilbake veldig lang tid. Tilbake til sovjetperioden. Den eneste måten å styre landet på, det sånn som politbyrå styrte Russland eller Sovjetunionen på 60- og 70-tallet. Og man kom I en total konfrontasjon med Vesten, og dette begynner nå å gå opp for alle. I dag gikk sjefen for Lukoil ut og ba om fred. Deripaska, aluminiumskongen, har gjort det samme. Chubais har gjort det samme. Altså privatiseringssaren, som det heter, en del toppfolk I det russiske samfunnet. Og eliten I det russiske samfunnet må nå bestemme seg for, skal de være med Putin potensielt ned I undergangen, eller skal de forsøke å redde stumpene og på en eller annen måte komme seg ut av Ukraina. Og jeg personlig tror det at det vinduet veldig kort, fordi at det kommer til å flyte så mye blod I Ukraina at det ikke kommer til å være mulig å vende tilbake. Men så, siden vi nå har antallet bare 8 minutter igjen, så spørsmålet, hva gjør vi? Og så det en ting til jeg må legge til av det du sa, Silje. Hvis det ett land russere flest, jeg vil ikke bruke så sterkt ord som hate, men har avsky overfor, så det Kina. Og det veldig viktig. Potensialet at man skal bli et vedhengt I Kina, det omtrent som å si til Norge at vi skal melde oss inn I Brasil eller inn I den sentralafrikanske republikk eller et eller annet. Det vel også, jeg vil kanskje også si det at det jo enda en av Putins sine egentlig dårlige strategiske beregninger dette her, at han faktisk har Ja, I ferd med å bli et halehengt I Kina. Det var nok neppe akkurat det han håpte på i 2014. Men så spørsmålet, hvis vi ser på et kart over Sovjetunionen, eller Russland, det svært. Og så det et lite sånn appendix oppe I Nordkalotten ved Barentshavet. Det et lite land som heter Norge. Bitt lite, men... plassert ved den kanskje aller mest strategiske sjøveien I hele verden, nemlig der den russiske nordflåten skal ut I verdenshavene. Der ligger vi, og hva gjør vi? Og der den store
maritime... Det et... Jeg ikke... Jeg skal ikke sitte her og være beslutningstaker. Men jeg tror vel det riktig at vi nå legger oss på samme linje som resten av Europa. Det ikke så veldig mye annet vi kan gjøre I hvert fall. Det vel grunn det jeg har lyst til å si. Det sikkert noen som har fått med seg at jeg har vært litt opptatt av at vi skal forstå hva vi gjør når vi sender våpen til Ukraina. Fordi det en helt... Dette jo mitt spesialområde. Dette det jeg kan aller best. Det det som skjer I sånne situasjoner rundt relasjonen mellom men, land. Men den kampen har du tapt, Cecilie, hvis du vil fremme skepsis til det. Nei, på ingen måte. Jeg ikke, ja, jeg ikke politiker. Ja. Jeg skal heldigvis ikke treffe den beslutningen. Men jeg veldig opptatt av at de norske politikerne som gjør det, forstår hva de gjør. Fordi vi har hatt siden 1959 en hovedregel I Norge som sier at vi ikke eksporterer våpen til land I krig. Og det var fordi vi lå der vi gjorde under den kalde krigen. Og det var fordi at I det øyeblikket vi leverer våpen til en part I en krig, så kan vi ganske greit regne med at da var USA på den siden vi leverte til, og så var Sovjetunionen på den andre siden. Ja. Og da kunne I hvert fall en del type kriger, så kunne Sovjetunionen si, ah, Norge medkriger. Altså ikke part I krigen, men medkriger. Og det betyr at da kan vi gjøre en del ting rundt suvereniteten til Norge, her oppe I nord, rundt denne viktige militærbasen. Og så hvis det I vår interesse, så kan vi ta dette opp. Og det var grunnen til at Norge sa nei. Men nå gjør vi det. Nå gjør vi det, og jeg veldig opptatt. Og de siste 30 årene så har for Norge så har dette med eksportbegrensninger, det har handlet om to ting. Vi skal ikke eksportere våpen som kan havne I hendene til Al-Qaida eller andre terrorister, og så skal vi ikke eksportere våpen som kan brukes til krigsforbrytelser, som for eksempel I Jemen. Det har vært det vi har tenkt på. Og der det litt sånn, check, Ukraina, nei, kommer ikke til å skje, ok, kjør. Og da har man glemt grunnen til at vi har den hovedregelen, og det står I stortingsvedtaket. Stortinget understreker at hvis man skal fravike denne hovedregelen, så skal man ha en grundig analyse av de utenrikspolitiske og innenrikspolitiske effektene. Og da det ikke snakk om stemmeoppslutning eller folks følelser. Sant? Dere skjønner det. Dette mye mer alvorlig enn alt vi har vært med på før, fordi vi eksponeres på en helt annen måte. Ja, og det men nå, det derfor jeg har sagt det. Ja, det må med I diskusjonen. Det, ja, sånn at folk det vet hva men nå har vi gjort det. Nå har vi gjort det. Dette gjort. Det massivt flertall for å gjøre det. Vi I en helt ny situasjon. Ja. Hvordan ser det norske samfunnet ut om ett eller to år som en følge av dette? Det bare business as usual at vi sender litt våpen, ferdig med det? Eller kommer dette her til å influere på oss på en mye, mye mer vidtgående måte? Enn det noen har trodd. Jeg tror dessverre det at dette her en situasjon som veldig vanskelig å forutse, for vi har nesten ikke noe vi kan sammenligne med. Vi et helt, sammenlignet med tidligere, vi et helt nytt farvann, det helt riktig. Og, men samtidig, jeg ser ikke noe særlig annet enn at for det første så det klokest nå å stå sammen med resten av Europa, I hvert fall, og unnskyld at jeg sier det, gjøre som de andre gjør, han har sagt. En annen sak det at jeg tror at det har vært veldig viktig nå at vi har stått såpass hardt og ikke, ja, ikke gjort noe som kunne tolkes som et tegn på svakhet fra Russlands side. For jeg redd for at da kunne det virkelig ha sett verre ut fremover. Jeg tror ikke det. Fordi at dette ikke snakk om at russerne kan på en måte komme inn og angripe Norge. Da vi beskyttet av atomparaplyen. Spørsmålet nå hvis Russland på en måte gjør ting I den nedre skalaen, så spørsmålet, kommer vi til å få beskyttelse da? Det en helt annen situasjon enn vi vant med. I Finland så har menn som jobber I Helsinki, de har fått beskjed om at de kan ikke reise noen sted, fordi at de står på mobiliseringsliste. De har mobilisert. Det, sånn det har vi gjort I Finland. Ja. Og, ja. Vi tar det, vi hører henne ferdig først, så tar vi dette på. Tar vi spørsmålet. Ja, ikke sant? Så det, og det handler bare om også en sånn slags forståelse av hva som nå skjer. Og det var også, det også litt av grunnen til at det så tydelig når jeg går ut nå og sier vi må vite hva dette innebærer. Da, vi må forstå hva vi kan bli nødt til å gjøre. Sant? Og det forstår ikke vi, fordi ingen av oss som lever I Norge I dag har levd I noe annet enn en kald krig, og de siste 30 årene I dyp, dyp fred. Ikke sant? Vårt samfunn, vår mentalitet fungerer helt annerledes enn samfunn som har en ekstern trussel, eller samfunn som kommer I krig. Det altså, og jeg veldig bekymret for det. Jeg jobber mye med land I krig.
Og når jeg ser på hvordan det norske samfunnet fungerer, så tenker jeg, det helt fantastisk å ha privilegiet å leve slik vi gjør. Med en sånn total fravær og forståelse av hvordan det å leve i et samfunn i krig. Og da det litt sånn fælt å måtte ta den rollen og si at nå, folkens, nå må vi... Dette ikke symbolpolitikk lenger. Er den dype freden forbi? Ja. Altså, dype freden vi har levd i etter at Fukuyama sa nå det slutt på historien, nå det liberale demokrati som gjelder, det ingen konkurrenter det. Det kommer til å være selvfølgelig noen konflikter, men grunnleggende sett så de store konfliktene de har løst. Nå jo Fukuyama, det Fukuyama beskrevet tok vel slutt allerede for det minst 10 år siden, men, ja, men jeg skjønner hva du mener. Men vi har fortsatt vært i dyp fred. Fortsatt det norske forsvaret et miniforsvar, egnet til å forsvare 2 bydeler, eller kanskje bare 1 i Oslo sentrum. Og vi en avmilitarisert nasjon. Kommer dette å endre seg? Vi har vært klar over denne stormaktsrivaliseringen i noen år. Dette kommer ikke som lyn fra klar himmel. Noen av oss har i ganske mange år allerede sagt at de mellomstatlige konfliktene, de kommer tilbake igjen. Nå bør vi begynne å tenke på det. Og norske politikere har sagt at vi ser oss i speilet, vi ser på en måte i bakspeilet i bilen mens vi kjører fremover. Vi ser ikke så mye her. Dette for dyrt, fordi det koster kolossalt mye å ha et forsvar som kan på en måte være greit for Norge. Og så har det blitt lagt frem noen planer, og politikerne har sagt, nei, det er for dyrt, og det er ingenting i vår verden som kan rettferdiggjøre at vi har et så stort forsvar, har vi sagt i Norge. Og det jo fordi vi lever i dyp fred. Fordi vi har ikke... Jeg er ikke opptatt av å anklage noen politikere, egentlig, fordi det veldig forståelig hvorfor vi har tenkt sånn, men verden i ferd med å forandre seg. Og jeg tenker at det vi må tenke nå, det at det noen sånne år med virkelig mye uro vi skal gjennom. Og så kommer det ut en annen verden på andre siden. Det vi må være opptatt av å beskytte det samfunnet vi har, altså det demokratiet vi har, det under press. Ikke bare fra det som nå skjer i Ukraina og Russland, men det under press fra mange andre steder samtidig. Ikke sant? Hvordan skal vi klare å bevare vårt samfunn, vår suverenitet, og på en måte det samfunnet vi har, gjennom den perioden som står foran oss. Det tenker jeg kanskje, etter mitt skjønn, politikernes viktigste oppgave. Og så skal vi ikke glemme det at vi kan sitte her i Norge og snakke om dyp fred, mens i Ukraina så det nå massevis av mennesker som blir drept av bomber og raketter som faller over dem. Det kanskje de vi til først og valgt skal være opptatt av nå. Det kan være en god konklusjon. Har vi tid til noen spørsmål? Det har vært veldig fint. Eller noen som mener noe helt annet? Noen som mener at... Ja, den der nede som har...